Sten for sten ble festningen bygget. Og festningssten ble etter hvert ferdig. Dette skal bli en skikkelig, skikkelig kort omtale. Vi har Yahtzee, vi har ferdig stenfestning. Ferdig. Du er her ennå? Ok, det er greit. For det, kampen om Fredrikstein, det er jo litt mer enn Yahtzee, jeg må si det. Og det er jo en grunn til at jeg satte av Yahtzee. Men, det er en slags Yahtzee. Fordi man har tre kast. Tre kast, ja. Og du har seks terninger, og du triller dem tre ganger, og delegerer dem utifra hva du får. Så i Yahtzee så har du typisk at du triller tre kast, og så får du ett resultat etterpå. Men her, så kan du bruke hver terning spesifikt til forskjellige gjøremål. Så det funker egentlig litt ganske kult. Her er det satt opp til tre spillere. Vi skal bygge mur her, i tradisjonell festning. Og etter hvert som vi spiller, så kommer det sånne hendelser som kan påvirke rundene spillet. Det kan være krig, det kan være ekstra nød i planker, det kan være gunst i planker, få mer penger, få mindre penger, sånne ting. Og så kan du kjøpe nye bygninger da, som gjør det sterkere og mer innflytelse i spillet. I tillegg så kan det komme kriger, det vil skje tre kriger i løpet av spillet, og da må du være forberedt med å ha soldater som står her. Så det er mye mer enn Yahtzee, men likevel så vil jeg sammenligne det, for det er du triller terninger, det er det så her som styrer spillet i stor, stor grad. Så eksempelvis på turen min så kan jeg da trille, sånn. Ok, jeg kan da sette den der, men da er den låst resten av runden min. Skal se, triller videre til andre kasten mitt. Nå kan jeg ikke gjøre det, for det er allerede tatt. Åh, dette var ikke bra. Dette var ikke bra i det hele tatt. Men vi kan godt ta den ene der sånn, og så prøver vi en siste gang. Oi, oi. Det var typisk da. Nå har jeg låst ene, så kan jeg ikke gjøre det. Men jeg kan sette seksere her. Eller ene der. Ikke begge to. Og ellers så er det ikke noe plass til seksere og enere. Så spørsmålet er, vil jeg ha soldater, eller vil jeg ha penger? Tja, nå har jeg null penger, så vil vi gå for penger denne runden. Nå ser vi her. To penger. En, to. Her har vi en penger og en hammer, en penger og en hammer. Og her er to penger, en, to. Det er min inntjeningsfase. Og denne fasen, den gjør... La oss si det. Hvis jeg skal gi spillet noe kritikk, så er det bruk av farger. Ok, det er veldig flott, og det er veldig tematisk med de fargevalgene, med sånn nyanserte farger med murstein og sand og diverse sånn. Men teksten forsvinner jo i bakgrunnen her, og alt ser egentlig ganske rotete ut. Særlig disse små feltene her, hva er det som skiller den muren fra den muren? Hvis det er litt fargeblind, så er det ekstra vanskelig å se forskjellen på det. Og du må liksom myse med øynene, og så må du legge på en sånn murstein, sånn, der, nå har du bygd den, ok. Hva fikk jeg igjen for noe? Ja, det var to sånne stein, sånn, ok. Det er skikkelig smått, utrolig smått. Jeg skjønner ikke at de kan ha gjort det bittelitt større, altså, det har de gjort på en del. Og fargene er ikke akkurat selvforklare heller. Dette er jo grønn, det ser du kanskje, men så har du da en rød farge, og så har du en svart farge, og det er ikke helt... Samme farge som brikkene du får, det vil jeg påstå. Spillet varer 9 runder, og så er det ferdig. Så det er alltid en tidsgrense på det. Spillet varer ikke uendelig. Når 9 runder er ferdig, så er det den som kommer lengst på poengskalaen som vinner. I tillegg så har det en liten sånn slutskåring med å ha bidratt mest på hver enkelt murdel. Så spillet er historisk kult. Du har alle disse her hendelsene som skjer. Generalkvartettmester Anthony Coacheron, som er hovedansvaret for utbygging av festningen her i byen. De av dere som bygger på festningen denne runden får dobbelt bonus. Det er ganske bra. Så, sånne ting kan skje, og du vet aldri hva som kommer til å skje, fordi... Du ser her, så står det en A. Opps, en A. Det er veldig mange A'er her. Hopp, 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 sånn. Men du bruker bare tre av de omganger, så vi stokker disse og velger tre. Så da har du hele tiden litt variasjon. Så det er A, B og C dunkpunket. Så du vil hele tiden få forskjellige spill, og du vet aldri hva som kommer til å dukke opp. Det eneste du vet, det er krigene, det vil være tre kriger.
Så har mest soldater får du poeng, har du minst soldater får du minuspoeng. Enkel matte. Dette spillet her, det ikke egnet for sånn som jeg, egentlig. Jeg jo en ganske heavy gamer, men jeg tror ikke det mest med målet heller med spillet. Jeg tror målet de som faktisk bor i Halden, som har noe forhold til Fredrikstenfestning. Og de som har familie, rett og slett. Altså, det det historisk interesserte. For spillet litt enkelt, det terningdreven, akkurat som i Yahtzee, og derfor så mener jeg at det spillet her, hvis jeg får valget mellom Yahtzee og dette her, så er det ingen tvil om jeg kommer til å velge, for nå det blir jo dette. Her har du valgmuligheter, og du bygger det opp, du begynner med to bygninger, og så får du flere og flere etter hvert. Så. Som en gamer, så ja, det et greit OK-spill, men som familiespill, hvis du tenker det, så tror jeg nok det her kan være ganske morsomt, altså. Så det er jo litt begrenset med disse lokaliteten da. Uansett, det var kampen om Fredrikstenen, så håper du fått et godt inntrykk av spillet, og om du liker det eller ikke. Og da ses vi i neste episode, håper jeg. Dette var Brettspill med Takras, så adjø for nå.